Ja, en liten snutt ifra Smørskornova i dag. Det er 7. februar, og klokka er rett passert 10 her. Gikk opp ifra Botnastølen og Svelia. Nå var litt nerve inne i skåret her nede. Snøen hadde lagt seg litt bratt, og det var temmelig iset opp. Så. Det var litt, ja, det var litt sommerfugler i magen da. Selv om det ikke er tida for det da. Leser litt her oppe, men jeg skal prøve å kan si noen ord for det. Vi ser litt Rivedal og Dalsfjorden, og ser vi inn Flekkefjorden. Sola her står nett over Flekkefjorden her. Her er vi ned igjen til Rivedal. Rivedalskletten her ned til venstre der. Ut igjen til Stramsnes, og så er Lihesten rett fram ute bort i Sognen. Og så er det da bort igjen i Bakkefjell og Dokka. Moldura ligger der. Nå har jeg lagt meg litt i skjul her nede om toppen. Så. Toppen ligger der oppe. Yes! Ja, det er i hvert fall en utrolig fin dag dette her. Regne påskestemninger. Vi håper det blir litt bedre temperatur også. Vinden er jo ganske kald, selvsagt. Det er jo ikke mer 7. februar. Men, det går jo mot lysere tider. Jep. Og for alle lojale tilhørere. Ha en fin vek og en fin dag. Og de kommer nok ut og nyte dagene. Det er jo kjempeflotte. Hei, hei. Takk for meg i din navn.